sukkertøy og du skal forlade. Ja, riktig god morgen. Riktig god søndag, mine venner. Kanskje jeg skulle sagt riktig god vaskedag. For det er det det blir. Hadde vel egentlig planlagt vaskedag i går, men det er så mange fristelser i livet. Så det ble noe vask litt i går da, men resten må tas i dag. Venter nemlig gjester. Og det er vel årsaken til at det ikke kommer til å bli så mye kaffeblogger fremover. Sannsynligvis ikke. Været, det er i hvert fall ikke noen ting å si på nå, i dag. Det har ikke vært det de siste dagene, bare vært nydelig. Men på torsdag så er det uttrykt for regnbyger her. Det er litt av et vær å tilby gjester som kommer på besøk. Nå har de vært der før, så de har nå opplevd mer i det i veldig bra temperaturer også. Men regn og, ja, det var ikke mer enn 23 grader eller noe sånt det skulle være. Nei, jeg får håpe at det ikke blir mye av det. Men som dere gjerne hører, så er det såpass varmt at jeg har satt vinduet åpent. Så akkurat nå er det ingenting å klage på. Det er bare typisk uflaks. Det er at straks du skal få gjester, så skal det komme dårlig vær. Ja, ja, sånn er livet. Man overlever vel det også. At løgnaslaget overlevde den rettssaken. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg synes det er fullstendig uakseptabelt det løgnaslaget har begynt med nå. Mobbing av privatpersoner. Jeg skulle ikke sagt det hvis det var en kjendis de hadde gått ut og begynt å mobbe. Men det er ikke så bra det heller. Finn Kalvik for eksempel, han fikk jo nervesammenbrud omtrent han etter at han var blitt mobba jevnlig på TV av noen som sikkert syntes det var morsomt. Det var jo en slags revygruppe det også, revygruppe for TV. Jeg husker ikke helt hvem de var, men i hvert fall de var virkelig flaue etterpå og ba han virkelig om unnskyldning, men han hadde fått store problemer av det. Altså, hva for verden skal du mobba Finn Kalvik? Han har skrevet mye fine musikk, han. Så er han en av de få som har fått 0 poeng på Melodi Grand Prix, og det er jo en ære i seg selv, synes jeg. Ja, det var jo NRK-trollet mest av alt opptatt av i går, da. Ikke at jeg fulgte med. Jeg aner ikke hvem som vant, jeg aner knappast hvem som var med. Men jeg vet jo at Christian Valen var med, så får jeg håpe at han vant, da. Litt sånn patriotiske må vi jo være, men jeg har ikke, som dere hører, så står det ikke på noe NRK-troll i bakgrunnen enda. Tenkte jeg skulle få dem på nå. Jeg var ferdig med denne bloggen her, sånn at jeg ikke blir forstyrret av enda flere inntrykk. For det er ikke alt det de sier som er rektikt. Dere husker den meldingen som jeg hørte her? Den litt merkelige meldingen. Arbeidet med minnested etter 22. juli-angrepene har hittil kostet mer enn 10 milliarder kroner. Det viser tall fra KORO, kunst i det offentlige. Ja, jeg sa jo at det måtte være en teknisk feil. Et eller annet der måtte være feil. For det er klart 10 milliarder, det høres helt umulig ut. Det var rett og slett en forsnakkelse, så NRK-trollet de driver sånn med falske nyheter på en måte. De driver med forsnakkelser. Kan dere forstå at det der er lovligt? Det synes jeg er en virkelig uting. Altså, å vekke folk tidlig på en søndagsmorgen når de har vært ute på fullt lov med kjerkeklokker. De
De skal jo ikke i kirka. Det vel... Hvis du går opp i den kirka der, og jeg har jo vært der da, så jeg sikker på at det når messene begynner. Jeg tror ikke det så mye som 10 personer inne igjen. En gang var presten på kassettbånd. Jeg kunne høre at det var kassettbånd, for det var dropout i det. Jeg er sikker på at de var ikke så avansert at de hadde spolebånd. Men det kan ikke ha vært et digitalt opptak de spilte, så det må ha vært en kassett. Jeg har fremdeles utstyr til å spille kassetter, jeg, altså, så hvis det noen som har kassettopptak av piratsendinger i Norge, så er jeg veldig interessert i det, for jeg kan fremdeles spille det av og få lagt det ut på nettet. Kassetter, altså. Spolebånd, det takler jeg ikke lenger. Men hvis det er interessante opptak, så vet jeg en i Stavanger som takler det som... Sikkert er veldig velvillig til å få overført det til minidisk. Det er jo veldig moderne. Minidisk. Men det kan jeg i hvert fall spille. Jeg har 2 operative minidisk-spillere. Nei, vi snakker litt om løgnerslaget, tenkte jeg. Jeg synes ikke det er løye. Ikke en plass. Det er rett og slett mobbing. Og han, Monsieur M, trodde vi at han het, jeg tror vi oppfattet det feil når vi var små. Jeg vet ikke hvor små vi kan ha vært engang. Monsieur N er i hvert fall det riktige. Nazi, Monsieur Nazi. Altså dette her, bare hør på datoen hva de sier på dette her innslaget her, og så prøv å tenke. Vi kan ikke ha vært særlig mye yngre enn Monsieur M som opptrodde for oss. Men vi synes jo at han var en dyst hele veien, altså. Han var jo det. Altså, dette er noe av det løgneste han har gjort. I 1968 ble det gjort et sensasjonelt arkeologisk funn i Stavanger. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var Stavanger Museum vel som stod for den svære utgravingen. Midt i sentrum, der så togterrassen er nå. Det var sommeren 68, husker jeg. Og så hadde jeg fått av far min noen kinesiske mynter som han hadde fått av en sjømann eller noe. Det var steingamle mynter, men det var ikke noe videre verdt. Men det var mynter som var godt over 1000 år gamle, mange av de. Og så var det ikke mitt forslag, det var en kamerat av meg som foreslår at vi skulle ta noen av de mynterne og plassere der som de gravde. Hoppte vi over disse sperringene lørdags ettermiddag. Så gikk vi rundt og snakket som om vi var arkeologer. Så plasserte vi 5 mynter der som vi holdt på å grave. Så tenkte vi at det gjerne blir et lite oppslag i Aftenbladet etter. Det er litt løy dette her. Fortalte jeg til farmen noe, hva hadde gjort det? Han syntes var løye bare. Så ropte farmen meg inn 2-3 år senere og sa, nå må jeg komme inn på, så han myntet han inn i fjernsynet. Så var dagsforbindet altså 15 for lenge. Det var helt vanvittig. På grunn av et sensasjonelt myntfunn i Stavanger. Og de hadde fått en ekspert sendt over med privatfly fra Oslo for å tidfeste myntene. Eldste var fra år 793, tror jeg, eller noe sånt. Godt over 1000 år gammel. Og disse myntene beviste da at Norge hadde kontakt med kineserne mange hundre år tidligere enn det de før hadde antatt. Og rent i med myntene var kommet via de russiske elvene og Østersjøen og sånt. Og Stavanger Museum sendte ut telegram til alle universiteter i hele verden om dette myntfunnet, hvor Stavanger var plassert på kart nå i verden. Og så gikk det så langt i løpet av en dag eller to at under planlegging nye ark i historiebøkene i den norske grunnskolen. Altså noen ark der ungene skulle slikke på baksiden og lima inn med nye opplysninger og sånt. Og så ringte da farvel til far til William, min kamerat av meg. Så ringte Stavanger Aftenblad og sa at det var tull. Og da kom da journalister og tog bilder av meg og myntene mine i hendene og sånt. Og så var det dementi i fjernsyn og den slags. Ja, det var godt at kameraten hadde en far som hadde vett til å få stoppt galskapen. Jeg fortalte historien bare utifra hukommelsen her litt for et par dager siden, og der ser dere hvor gale det kan gå, for jeg sa at det var far til Per Inge som varslet avisen om at det var oppspinn. Men det var det altså ikke. Det var far til en kamerat av han, så var helten som ordnet opp. Ja, hele det der programmet der som heter Bokprat, det ligger tilgjengelig på YouTube, så jeg gidder ikke ta med det nå. Jeg har ikke lyst til å drive noe reklame for Monsieur N.
Det synes jeg er unødvendig. Men det var helt klart at det måtte jo bli sånn. Altså, hvis man har ytringsfrihet i Norge, så måtte det jo bli sånn. Jeg synes bare det å bruke ytringsfriheten og vinne en sak som egentlig på mer legaliserer mobbing, det synes jeg er... Jeg synes det er så gale. La meg høre på Kulturnytt sin dekning av denne saken. Det er svært liten sjans for at frisøren Merete Hodne får stoppet Løgnaslagets revynummer i retten. Det hevder jusprofessor Hans Fredrik Martinussen. Løgnaslaget fremfører for tiden et revynummer der de gjør narr av Merete Hodne, som det siste året har vært mest kjent for å nekte en hijab-bruker adgang til frisørsalongen. En sang ble framført på en revyscene. Det skjer nesten hver kveld i Norge. Men dagen i dag er spesiell. For i dag skal Merete Hodne fra Bryne forsøke å stanse videre framføring av hijab-nummeret til revygruppen Løgnaslaget i Stavanger. Jeg mener at det er en liten, svært liten sjanse for at Merete Hodne kan vinne frem. Det sier jusprofessor Hans Fredrik Martiniussen. Ja, du er nødt til å gå til han, så klipper sau. For ytringsfriheten står sterkt i Norge, sier Jon Wessel Aas, som er ekspert på ytringsfrihet. I 2004 ble grunnloven pusset opp, og sensur ble i praksis forbudt. Der er det klare utgangspunktet er at det er forbudt. Slik at folk som Hodne i utgangspunktet er henvist til å bare kreve eventuelt erstatning hvis de mener at det har vært krenkende. For det er altså mulig å søke erstatning i etterkant hvis du mener at noen har sagt eller skrevet noe som har skadet deg på en måte som kan kompenseres med penger. Det sier jusforsker Anine Kjærulf. Fordi man tenker at det er av betydning at ytringer får komme ut i det frie rom, for derved å kunne bekjempes gjennom motytringer. Har du hovedet blant det, så får du deg på trynet. Per Inge Torkelsen synger videre på revyscene i Stavanger. Grunnloven er altså konstruert for at Merete Hodne skal ta debatten med revygrupper i det offentlige rom. Og så kan domstolen vurdere etterpå om hun kan få erstatning. Men det finnes unntak. Som hovedregel, hvis det skal være snakk om unntak, så må det dreie seg om fare for liv eller helse til et enkelt individ. I tillegg er det forbudt å oppfordre til lovbrudd. Barn og unge er særlig beskyttet, og staten har rett til å styre kommunikasjonen til innsatte i norske fengsler. Utenom det så skal det veldig mye til å stoppe ytringer før de kommer ut. Det betyr at Merete Hodnes eneste sjanse til å vinne i dag er å bevise at revynummeret setter livet eller helsa hennes i fare. Reporter her, det var Eirik Gjesdal, og vi har selvsagt vært i kontakt med Merete Hodne og hennes advokat. De sier at de ønsker minst mulig medieoppmerksomhet og ønsker ikke å kommentere denne saken for oss. Jeg er enig i at det er en del av ytringsfriheten å kunne kalle Åse Kleveland for en kulturnazi. Men er det nødvendig? Jo, når det gjelder Åse Kleveland, så er det vel ingenting som er vondt nok for henne. Hun fortjener det verste helvete hun kan få. Men en frisør på Bryne, stakker, i en privat frisørbutikk. Det som er litt bemerkelsesverdig, det er at Løgnaslaget ble dømt til å betale saksomkostningene. Så helt frikjente ble de ikke. Synes det var for så vidt uventet. Jeg fikk akkurat et spørsmål her. Hvor mye utstyr bruker jeg når jeg lager kaffe i bloggen? Jeg tenkte jeg kunne jo bare vise dere det, siden vi har fått sånne avansert greie her nå, skal vi se.
var selvfølgelig den så langt ifra klar det brukte, men nå skal vi se. Kan du se? Jeg har jo først og fremst den iPhone'en der som jeg gjør opptaket på. Det vel egentlig bare det. For å få den høy nok så står han på en potetgryte. Ja, så har jeg kaffekoppen min. Og så har jeg en avdanket iPhone 5. Som ikke verker noe særlig, men den grei nok til å motta V-rapporter fra Norge. Det har jeg foreløpig ikke fått. Så har jeg en Blackberry-telefon som jeg kan bruke til å ringe med. Det ikke så mange som har det. Blackberry er ganske kjekt det. Og så har jeg en PC her som jeg har av og til hengt opp informasjon på. Så er det bare belysning av innifra vinduet som dere nå ser at det er åpent. Jeg trukker solskjermingen litt ned for å så ikke få ødelagt lyset på kartet. Det blir så lett overeksponert. Nei, altså alt sammen det bor inne i denne, inne i iPhone'en. Så jeg kan bare anbefale det. Ja, jeg lurer på hvordan det ble seende ut. Så kan vi godt gjøre så få det helt i synk da, men jeg er så flink at jeg kanskje klarer det. Vi får se. Noe mer skal jeg gjøre i dag. Jeg skal som sagt vaske. Vet du at det er ingenting i hele verden som er vanskeligere enn å skifte sengtøysett, synes jeg. Jeg skal skifte... Altså, jeg vet jo ikke hva dyner gjestene vil ha. Kanskje de vil ha vinterdyner, kanskje de vil ha sommerdyner. Så alt i alt så må jeg vel skifte sengtøy på 6 dyner. Og så 3 senger. Må, ja, nei. Jeg synes det... Altså, jeg kunne tenkt meg å gjøre omtrent hva som helst annet. Jeg kunne gått frem og tilbake til Espera Galero, om så det var. I stedet for så, hvis det er noen andre ville skifte sengtøysett for meg, så... Jeg fatter ikke kvinnfolk som synes at det er lett. Jeg ligger vel i blodet ditt. Men jeg har en kamerat også som synes at det er lett. Han har jobbet med det i Nordsjøen, han lærte seg en teknikk hvor de gjør det på få sekunder. Han prøvde å lære den teknikken der det er meg. Jeg har sett på han 2-3 ganger. Jeg skjønner jo ikke hvordan han gjør det. For det skjer som et trulleslag, så bare plutselig så trekker på dyno. Han begynner på vrangen. Jeg har prøvd det mange ganger, men... Ikke tale om at jeg får det til. Det er for øvrig han som pleier å sende meg ved snutter vi fra Norge det. Men akkurat i dag så tror jeg at han har forsovet seg, for jeg har ikke fått noe ved snutt. Ja, ja, det kommer jo sikkert i løpet av dagen da, og da kan dere jo bare se på den YouTube-kanalen som heter Vestkysten Lokal-TV. Ja, eller dere kan se på Twitter på Vestavisen. Der kommer disse her V-rapportene fra Stavanger. Sånn praktisk tall hver dag da. Det er noen dager som det faller ut av forskjellige årsaker. Men for det meste. Har vi snakket nok om Torkelsen? Jeg har fått nærmere nok av han, jeg. Så det å se hele det andre programmet, det skal vi ikke gjøre her nå. Nei, vi skal ikke det. Vi skal heller ta en mye bedre revy. En revy som ikke er ute på å drite ut folk. En som bare er godmodig. Kanskje det ikke er så veldig morsomt alt. Men ærlig talt, ikke Løgnerslaget heller. Nei, jeg synes Skandal-revyen var mye, mye bedre enn hele Løgnerslaget. Den ligger der 2 deler av på YouTube. Del 1, der er det dessverre noen småfeil i lyden. Ikke så voldsomt alvorlig, altså, men det er litt plagsomt. Så siden... jeg ikke kan spille alt uansett, så tenkte jeg at vi tar del
2 nå. Ramp og rabalder del 2. Del 1 kan dere jo bare søke etter på YouTube selv. Og du,
Den terminalen du vet, du stopper den, ikke sant? Terminalen? Nei du, det kan jeg nok ikke. Og til din rollsepåse! Kan skynda du med å stoppe terminalen? Ja, ja, jeg skal se hva jeg kan gjøre. Men det bare ikke godt nok. Hold ikke på en plass. Jeg vil kunne gå til en kjell og drikke te sånn som før. Ja, men hva er kjell med det å gjøre? Å, det har jeg tenkt å ta fra både gård og grunn, din rampegod. Ja, vel, jeg gir meg. Jeg skal stoppe terminalen. Det bare det spiser på, altså. Bygger du flere sykehjem også, sånn at farmor min slipper ligge på gulvet? Ja, ja. Og hva med alle de som trenger hjemmehjelp? Typen det farmor min kunne trengt deg, han. Ja, ja, sa jeg. Åh, tusen takk for besøket. Og du, det ble 3500 kroner fast. Pluss 50 kroner for ekstra service. Se det, nå kan en farmor-typen kose seg i helgen. Ja. Hva sier du, Rovik? Skal vi sette opp en ny time en gang, eller? Og ta med en ny time før valget til høsten? Jeg politiker i Sandnes. Hvorfor det vil jeg altså si? Nå kan jeg juksa, lura og fjuska at vi er blitt dussa ned. Nå har vi drukket alt vi får ned. For Ola Nordmann kan betale mer. Penger og makt jeg hadde lyst på, biler og helst privat sjåfør. Nå kan vi kjøre hvor hen det skal være. Champagne lar seg skyla ned. Hvert eneste år. Jeg kan ikke begripe at de plen skal forandre på denne skjulmeldingen hele veien. Er det for å forvirre folk? Eller er det for at disse kunderådgiverne på disse likningskontoret skal ha noe å gjøre? Noe må det være, men heldigvis så kommer Jens Jensen å hjelpe meg. Og så får han litt sånn smortri tilbake av meg. Det hender jo av og til at det er svinn i besetningen. Ja, nå kommer han lyst. Ja, det var en lukka du kom. Ja, nå skal jeg hjelpe i år, tenker jeg. Ja, jeg har noen bilag som er litt vanskelig å få utgiftsført. Åja, er det denne her denne flotte turen til Bangkok med at jeg er ute og tenker på? Ja, den må vi se å få utgiftsført. Du, det var mye lekkert der. Men hvordan skal man få utgiftsført det? Som så jeg kan se det, så må det enten bli på opplæring eller på faglige bistand. Hvem mener du med opplæring og faglige bistand? Ja, opplæring og opplæring, problem. Jeg ga det i hvert fall en kurs i. Og når jeg kommer til faglige bistand, så sier jo det seg selv. For at når jeg kom hjem fra Bangkok i høst, og la meg i sengen til denne Gunnhild, jeg har jo utlæringen min, vet du. Så tenkte jeg på meg selv. Ja, ja, Gunnhild, du er god nok du, men fagfolk, det er fagfolk. Men du, jeg arbeider ikke, skjønner. Hvor skal jeg da få det til? Få det til? Er det problemet med potensen? Nei, hvor skal jeg få utgiftsført det? Å, spennende i fjose. Jeg fikk jo ingen av disse herrene lammersteigene med oss hjem, vet du. Enten det, eller så kan jeg utgiftsføre det på faglige reparasjoner av lekkasje i røyre. Hæ? Jeg synes det har drømt litt for det her en stund. Ja. Men jeg har et annet bilag som jeg tror skulle gå ganske godt. Ja. Jeg var en sånn underbuksebutikk for fin folk. Så tenkte jeg jeg skulle overraske kjæringer med noe litt raffinert. Jeg kjøpte med sånn en fransk åpning. Men jeg er krevelig klur. Jeg bare amputerer i forhøyene dette i helven! Men det var ikke det denne skjønmeldingen. Jeg kan ikke begripe hvorfor de skal nappene på kjæring og ungene. Det fikk de i fjor, og bunnene har jo alltid vært. Ja, du vet der nede på Lingehus, Hannes, er de krasse og trege? Ja. Ja, det er sant det. Og her i Sandnes, det er
igjen jo bare 20 000 skattebetalere, og da burde de i hvert fall kunne huske regjeringen din. Ja, selvfølgelig. Du, Karl van Trasse, jo, der er der for det meste inntekt. Du ser dere har rettet for inntekt om jeg er ganske liten. Du vet, hyttedrift i Sirdalen koster. Hyttedrift? Ja, jeg kjøpte den her hyttene 600 000. Og sier hva som rasset dyr og sag, nye trekker vi mann og fremme. Ja, men ikke lov til det. Å jo, jeg fører det på kundebehandling. Jeg må jo få lov å ta med alle de fornøyde kynskundene til Sirdalen. Alle seriøse firma i dag har firmahytte. Ja, de må passe deg, du gamle ytterligner, vet du. Ytterligner? Ja. Om du tror noen er interessert i å være like meg. Nei, du har et godt poeng der. Men jeg ser du har ikke ført opp noe med innbåle, så er det. Har du bil? Bil? Ja. Om du går ut og kattene, den gamle taunesen på 25 år er bil. Jeg vil kattene for en rostau. Og hauen ble større, og bilen ble mindre for hvert år. Derfor har jeg ført opp på svinn. God dag, Laura. Du, hvordan er det egentlig med deg i dag? Har du hatt avføring? Hæ? Jeg spør om du har hatt avføring. Om jeg har hatt føling? Hva er det for noe? Er det en hatt? Glem det, Laura. I morgen skal meg og Per Borten på fisketur. Ja, Per Borten? Ja, jeg var i Amerika i går. I en by som heter Oslo. Alt er mye større i Amerika. Amerika, Laura. Skulle ikke du egentlig ha på det nattøy? Hvorfor skulle jeg det? Jeg er ikke fine. Så er jeg klar hvis noe skulle skje meg i natt. Har ikke mor de fortalt deg at det er viktig med rene benklær? I går planta jeg en hekk med elefanter i hagen. Jeg lurer på om han vil blomstre til våren. En blomstrandes hekk med elefanter, Laura. Nei, nå har jeg aldri hørt på baka. Vet du hva jeg har hørt? At dotteren til paven i Roma er litt gravide. De sier vi er mest gravide om morgenen. Laura, nå gir jeg meg over, altså. Men du vet det, jeg har jo et som barnebarn, og han heter Thomas, ja. Han lukter jo slike føttene, altså. Men han har nå i hvert fall en så stor fottransplantasjon. Han har plantet føttene. Og så det opp nye. Laura, nå må jeg snart få meg parasett, altså. Jeg får slik en migrene i hovedet av det. Skal du emigrere i Tore? Har du to hoved? Laura, om ikke du hører helt klart. Hæ? Om jeg fyller 30 snart? Ja, jeg er 99. Neste år fyller jeg 30. Thomas for the sjukehus. Tarai, tarai, tai, tai. Der prøvde deg å lappa, så grøvlig faller av. Og Thomas hadde uflaks. Han ropte høyt, madame, de har joho, joho, joho. Joho, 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 sett folke min bak fram, borgen! Og Thomas bor i skogen, for å hevne seg på jern, og døver midt på vinteren, og nøsen den blei blå, jeg vil ha en blå ballon! Og Borkel gråt, og da snødde, og da blei sporsme, og da fann han ikke.
For de kunne ikke se på sporo, hva veien hadde gått. Du, rock'n'roll. Vet nå ikke jeg. Du, gå og legg på motorveien, skal jeg lære deg rock'n'roll, jeg. Matcher du den, Ponse? Slå den! Ja, lett! Flytt deg, kan jeg gjøre, kom igjen! Elendige gitar på griffer, skal jeg gjøre deg inn her! You got a Louisiana coast to New Orleans. We're back up in the woods amongst the evergreens. Stood an old cabin made of earth and wood. Lived a country boy, never jolly for you. Never ever learned to read or write so well, but he could play the guitar just like a ring in a bell. Go, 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 Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Før far reiste i Nordsjøen. Tenk.
lille vennen min. Du er nok best at du blir med ut på gården til onkel Lars til våren. For du skjønner at det er mennesker og dyr. De er ganske like på spesielle områder. Ja, hva er det jeg skulle si dette her med dyr? Bønnen sier han blir så vilt dyr om våren, sier han. Men nå går jeg. Og Marie Louise, inntil da behold klarene på! Produksjonene vi har gjort med OB-bussen til Sola Kulturhus.
Og ja, det var jo kjekt at Sola Kulturhus kjøpte en OB-buss. Det var bare synd at han nesten aldri ble brukt. Sist så sto han nede i nærheten av Hillevågsvatnet på det der en ubrukt industriområde der som godsterminalen var før. Jeg vet ikke om han står der ennå. Så ut som han holdt på å mygle hele bussen. Det er jo synd. Det var veldig kjekt med OB-buss. Tapen Media hadde vel egentlig en bedre OB-buss. De hadde en liten tilhenger de hadde installert alltid. Og det fungerte helt utmerket. Jeg kjørte rundt og produserte rockelokalen med den tilhengeren i mange år. Dessverre så finnes det ikke så mange rockelokaler på nettet. Jeg har vel lagt ut en 4-5, ja, jeg tror ikke det mer enn 5, hele rockelokaler. Og så har jeg lagt ut en del fragmenter. Og mange av de fragmentene er jo kjekke, da. Så nettopp et av de som jeg synes er veldig bra. Men la meg ta det om igjen. Det blir aldri nok rabalder, for å si det sånn. Slet litt syke.
Da har vi vel nådd en sånn anstendig spilletid. Hva, Gabriel? Du ikke med du nå. Gabriel som vil ha 5-minutters blogger. Nei, altså, jeg kommer aldri til å lage 5-minutters blogger. Det ser jeg ingen vits i. Det ser jeg gjør jo det. Se Tordenbloggen. Det veldig få innslag i Tordenbloggen som heller tatt det over 1 minutt. De fleste mindre enn 1 minutt. Hva var det jeg sa i Tordenbloggen i går? Det må jeg si, jeg husker ikke. Men man kan jo se. Jeg hører på Dagsrevyen om problemet med ungdomskriminalitet og unger nede i 15-årsalderen som springer rundt med våpen og selger hasj. Det problemet kan løses veldig enkelt. Legaliser hasj, så forsvinner hele kriminaliteten over natten. Dessuten er jo hasj veldig bra medisin. Det forebygger og kurerer kreft. Det er veldig bra for MS-pasienter. Det har en masse gode effekter. Så legaliser hasj, så forsvinner kriminaliteten øyeblikkelig. Gal mann i fri utfoldelse. Ja. Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Jeg vet ikke om det er noe gammelt som skal med en gang. Jeg vet ikke hva spilletid man nådd. Jeg får se på det. Dere får ha en riktig, riktig god søndag. Her skal vi i gang med vårt vaskekosten, og vi gleder oss voldsomt til å få gjester. Og jeg må si at jeg føler meg personlig ansvarlig for alle gjestene, for at de skal ha det maksimalt kjekt når de er her. Så det legger et sånn press på meg på en måte. Altså, jeg føler meg ansvarlig hvis det kommer en regnbyge, for at det er ikke kjekt. Jeg føler meg ansvarlig hvis temperaturen detter under 25 grader, for det er jo ikke kjekt. Jeg føler meg egentlig ansvarlig for alt som måtte skje, bortsett fra islamsk terror, men det gidder vi ikke snakke om nå. Jeg gidder ikke snakke mer om løgnerslaget, eller om nazisme, eller noen ting. Ha en riktig, riktig god søndag, rett og slett. Du skal få sukkertøy, og du skal få lade. I Abadias-bydelen, bare en sånn 500-600 meter fra der vi bor, ligger dette gatekjøkkenet, som alle skryter av. Jeg prøvde det for et par år siden, og var ikke noe særlig imponert. Men vi tenkte at det kanskje var vår egen feil, så hadde bestilt maten bekant. For det var det de grader den gangen var alt for bekant, da var nesten ikke spiselige. Men jeg tenkte vi kunne jo gi det en ny sjanse da. Så vi tok og bestilte noe litt mildere, med roquefort-smak, for å se hvordan det var. Prisene her er jo helt upåklagelige, du får mye mat for pengene. Men hvis det er uspiselig, så nytter det jo ikke da. Og sist så var jeg som sagt ikke noe særlig fornøyd. Men vi prøvde det igjen, som sagt, og når maten kom på bordet denne gangen, så smakte den jo bare helt nydelig. Så det var nok vi som bestilte feil mat første gangen. Så jo, hvis du er sulten og vil ha billig mat, så prøv gjerne det gatekjøkken i Abadias bydelen. Det er ingenting galt med kvaliteten på maten der. Dersom du er ute på å prøve mange forskjellige typer øl, kan jeg virkelig anbefale Bar Balthazar. Santi, som har faktisk 40-årsjubileum på baren sin i år, har ikke mindre enn 50 forskjellige ølsorter. Så her er det mye å velge mellom. Det er også en veldig koselig bar til hyggelige priser. På dagtid så får du noen lekkere gratis tapaser til ølet når du kjøper det. Han har som regel ikke kjøkkenet åpent på kveldstid. Det er bare i forbindelse med byfester og for eksempel sånn som kulturuken i bydelen og tapasfestivalen. Da har han kjøkkenet åpent om kvelden. Men ellers er det bare
fram til 4 du får varm mat til tapas med. Men det altså vel verd å anbefale. Og som sagt, du kan velge mellom 50 forskjellige typer øl, så det skulle være mulig å finne noe for en hver smak her, vil jeg tro. Sånn, en av de hyggeligste bartenderne du kan tenke deg. Og Bar Baltasar har ja, de hyggeligste prisene du finner i hele byen. Det vel egentlig ingen som har lågere priser enn andre. Noen som har for så vidt like låge priser, men de har ikke samme miljø, og de har ikke den tapas-servicen du får her. Så jeg kan bare anbefale det. Det du vil med i dag, stikk innom Bar Baltasar, som vi altså har 40-årsjubileum i år. Hvor mange barer vet du som 40 år? Jeg tror ikke det så mange. Mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng i deg gulrot.